Kleskoden på Øraker går ofte i Mulberry-bager, Ralph Lauren-skjorter, Uggs og Juicy Couture. Dette er dyre merker til flere tusen kroner. Jentene bruker vesker mellom 2000 og 15000 kroner. Tror du det er mange som føler klespress på Øraker skole? Ja, jeg tror det er mange som føler klespress, fordi mange går med dyre merkeklær. Og så er det noen som går med sånn billigklær, som Hennes og Maurits og sånt. Så kanskje de føler seg litt tvunget da, for å gå som en dyreklær, for å føle seg som en av de. Hvorfor går du med merkeklær? Jeg går med merkeklær fordi jeg synes det er bedre kvalitet og sånn. Jeg synes litt dyreklær har litt bedre utvalg. Mange av elevene forteller at de blir lett påvirket av hva vennene og de andre på skolen kler seg i. Hvorfor tror du folk føler klespress? Jeg tror at de som føler klespress, føler det fordi de kanskje har lyst til å være sånn som de som bruker merkeklær og sånne ting. Og da ønsker de å selv gå med det for å passe inn, hvis de ikke har så lett for å passe inn ellers. Over 70% av elevene på denne skolen føler klespress. Hva tenker du om det? Jeg synes det er overraskende, egentlig. Og veldig dumt. Så jeg synes det er litt synd på de som gjør det. Men, ja. Tror du dette resultatet er riktig? Det kan godt hende. Jeg tror faktisk det kan være riktig, men... Tror du de som føler klespress har sin egen stil? Nei, det tror jeg ikke. Fordi da hadde de ikke følt klespress hvis de hadde turt å være seg selv og gå med egne klær. Men det er jo tydeligvis ikke alle som gjør det, og det er jo veldig trist. Men... Du kommer hit fra Kristiansund. Tror du motpresset har noe å si i forhold til hvor du bor? Ja, det ble litt mer press. Det er sant. Hva tror du det er som skaper presset? Nei, det er liksom stedet der man bor da. Det er forskjellige steder. Det kommer an på Oslo og Kristiansund. Det er to forskjellige steder. Ja. Opp til 70% føler klespress på denne skolen. Hva tenker du om det? Nei, det er